Ja, da, Sogndal. Sogndal, ja. Vi kommer til laget som vant Adecco-ligaen I fjor. Ja, endelig vant de Adecco-ligaen etter å ha prøvd år etter år etter år. Ja. De var jo nede ganske mange år nå. Ja. Sogndal, ja. Saftkokeraden. Mønsterbruk I norsk fotball. Hvordan står det til der med spillerstallen? Vi kan begynne med det. Vi kan begynne med det. Vi kan begynne å se på det som har kommet inn og ut. Eirik Bakke må vi jo nevne. Ja, det vel et par år for sent, det ikke det? Jo, jeg tror det. Det vanskelig å skulle komme inn sånn som Eirik Bakke gjør, men karrieren litt på hell, eller kanskje litt godt over på hell også. Mm. Vi skal liksom på en måte være inn der og løfte et ungt, urutinert lag I tippeligaen. Jeg tror kanskje det blir en litt for stor oppgave for Eirik Bakke. Ja, det vi jo ganske enig om. Ja. Så det sånn avdelingen for at det hyggelig at de tar vare på gamle helter, men at det skaper så mye bra spill og poeng, det tviler vi. Nei, de har jo også nå, Tore André Flo jo drivet på og heppet litt ball oppe der, så det godt mulig at det blir et lite comeback på han, men det vel ikke noe som skremmer vannet av noen. Han kommer sikkert å spille bra med Stabæk da, men ellers så det vel ikke noe som vi skal vekte. Nei, jeg kjenner ikke at jeg liksom ligger våken om natten. Nei. Hvis du ser på de spillere som får sånt ut der, så kvittet de seg med keeperen sin og en av midtstopperen, Lars Grorud, som er ganske bra spiller, som gikk det bra. Så har de erstattet han da med Espen Eslund fra FK Tønsberg. Tidligere Vålerenga-spiller. Var spiss I Vålerenga, så dro han hjem til Vestfold og Tønsberg og spilt seg opp der sånn, og har blitt omskolert I midtstopperen. Han forferdelig treg. Ja, han vel Norges tregeste midtstopper. Ja, ikke langt unna I hvert fall. Det vel han som oppfant tregheten I sirupen, etter kildene våre I Tønsberg sier. Ja, det riktig. Men fortsatt, en spillende midtstoppertype, så det jo for så vidt greit. Det må jo nesten være når du så langsomt, ja. For å si det sånn. sånn at det vel en, for meg, altså, Lars Grorud ut Espen Esmen, det er en svekkelse. Kato Hansen og Kenneth Udjus. Kenneth Udjus, det var de som kom I bytte for Piotr Lietsjevski, som gikk til motsatt vei. Kenneth Udjus, ja, keeper. Reservekeeper I Brann I flere sesonger. Egentlig en ganske god keeper. Ja, jeg synes han hyggelig. Vi møtte han jo når han spilte for Tønsberg, i 2005. Og da synes jeg han gjorde en god figur, så det en forsvarende keeper jeg har holdt et lite øye med, men jeg litt usikker på sammenlignet med han som forsvinner ut, så jeg tror det en lite trill ned altså faktisk for Sogndal. Ja. Kato Hansen vel litt I samme kategori som Eirik Bakke? Ja, han jo ung da, men han har liksom ikke fått det helt til han bare 22. Ja, det ganske trist når karrieren på hell. Ja, når du 22. Ja, det funket ikke helt. Det funket bra I Bryna, så har det liksom ikke gått. Det bakgrunnsspist da. Og det har de jo for så vidt ikke hatt før. De har jo Espen Olsen, den gamle Stabæk-spilleren der, som var toppskårer I fjor. Han var reserve året før da. Reserve for to sesonger siden, toppskårer I fjor. Og så han på en måte det som igjen av angrepet deres I år, pluss da Kato Hansen som kommer inn. Ok, de har litt fart I sammen her, men det ser ikke akkurat fryktelig skremmende ut. Da har de jo flo på oppvarming da, men likevel, det har vi nevnt allerede. Ja, det skremmer jo ingen. Skremmer ingen. Keeperplassen svekka. Trener. Vi må si litt om trener. Åbrekk. Åbrekk, ja. Ja, hva skal vi kalle han? Trenernomade? Ja, vi kan godt bruke det uttrykket. Jeg tror ikke han spesielt savnet de klubbene han har forlatt. Nei, det han vel ikke. Han fikk vel litt skryt som spillerutvikler en periode I Brann. Ja, han har jo gjort det. Altså, han har jo gjort en del sånne ting. Men som hovedtrener så har han vel ikke vært... Det har stort sett vært korte og triste opptredninger, har det ikke? Men han bra I media. Ja. Der det korte og fyndige uttalelser. Gjerne fargerike. Så han vel det media kaller farverik, en farverik person. En fargeklatt. Fargeklatt, ja. Fargeklatt. Det mediauttrykket på mangel på folkeskikk. Ja. ja, absolutt. Hvor det kalt som feika skade. jo, det jo. Den blir noe minnet på hvert eneste. Nei, men altså, poenget at han ikke noen fantastisk trener. Han helt grei. Helt grei. Det de har av kvalitet her da, jo Even Hovland, som en ettertaktet midtstopper, har vært I Manchester og prøvd spilt for United.
gjør han en bra vårsesong, så kan det jo godt være at han blir borte til sommeren. Det er vanskelig å si. Men mindre de... Altså, Sogndal er jo kjempevanskelig i forhandlinger. Det er jo Molde har prøvd å... Eller mange klubber har prøvd å kjøpe Hovland tidligere uten å lykkes med det. Ja, og det er vel litt sånn for unge talenter, så ikke dra til Sogndal, for de selger deg aldri. Eller skriver etårskontrakt. Ja, altså, det er vel budskapet. Ja, de er flinke på å ta dem fram på et visst nivå, så, men så kommer så skal de ha så mye, mye penger. Så det er mange av denne 80-generasjonen deres. Mm. Den har jo stagnert helt. Ja, det var ganske trist å se på alle de gode de hadde, ja. Og som bare plutselig er borte, liksom. Ja, de, eller kom, Hønefoss, ja. Hvor de noen har blitt da. Så det kom seg liksom aldri ut av bygda. Nei, det er noe med det der. Så, en liten bjørnetjeneste for talentene sine der, egentlig. Mm. Er det noe X-faktor i... Sogndal er vel nærmest du kommer et sted uten X-faktor? Det er liksom ingenting. Nei, hva skulle det være? Ja. Nei, hva skulle det være? Tone Damli Åberge. Ja, ikke sant? Norges mest kjente sangartist som ikke kan synge. Henne om det. Ja. Det er, men, det er trist og leit. Og ja. vi levner ikke Sogndal mye håp. Nei, de budsjetterer for å være i Adecco neste år, og det tror jeg de klarer å innfri. Det blir bare en liten vennereis, og 16. plass på Sogndal. En solid 16. plass. Mørklo!